Hei sånn, og god tirsdag. I dag så er det 2. eller 3. november i dag? 3. november. Og jeg tenkte å ha en ukesvlogg igjen. Jeg starter jo på en tirsdag. Jeg et vrak, så det egentlig ikke noen annen grunn til det. Uten at jeg et vrak, så jeg startet ikke i går. Jeg prøvde forrige uke også, men det ble jo ikke noe. Men da skjedde også litt sånn, jeg ville lage egne videoer i vlogs også. Men nå tenkte jeg ha en ukes vlogg. Og det har jeg savnet veldig mye. Greia er det at jeg lurer på om jeg skal vlogmes eller ikke, og om dere vil se det, og om jeg klarer det. Jeg har jo klart det de andre årene, men kommer jeg til å klare det i år? Det er den store frågan. Men jeg tror det. Jeg hoppas det. I dag, nå er klokka 11:30. Jeg pleier å stå opp sånn 8-9 tida hver dag. Bare sånn at det er sagt. Jeg har laget meg frokost og alt sånt der. Nå har jeg bare sittet og sett på TV, fordi jeg venter på et møte som jeg skal ha klokka 12 med manageren min, sånn en månedsmøte. Og så etter det klokka 3 så skal jeg endelig få fikset neglene mine igjen. De er så lange nå og har grodd så mye ut. Så det gleder jeg meg til. Etter det så tenkte jeg at jeg skulle gå innom en sånn der Asian butikk og kjøpe noe godteri eller noe snacks og sånt som jeg kan teste, så jeg kan lage en video på det. Det hadde vært kjempegøy, hadde ikke det? Jeg er litt sånn tom for ideer om dagen, så jeg tenkte at det er hvertfall bedre å gjøre det enn ingenting. Og det er litt kjedelig å gjøre det alene, men sånn er det når du sitter her alene. Så det er egentlig det som skjer i dag. Jeg skal på trening klokka 6:30. Jeg vet ikke helt om jeg tør å ta dere med på det. Annet enn det, jeg vet da faen hva jeg skal til middag. Har ingen aning. Nei, dette her blir gøy. Det blir en bra vecka, hoppas jeg også. Så jeg skal prøve å ha ukesvlogg. Skal egentlig bare vente på møtet mitt som er om en halvtime. Vi ser hva den dagen her bringer. Jeg synes det er så sjukt rart vær i dag. Eller det er så sjukt. November er så sjukt rar måned. Det er så trist, men samtidig litt gøy. Men samtidig nye sånn følelser fordi det er høst. Men samtidig litt dritt. Og så, ja, mye rart. Jeg må egentlig bare begynne å jobbe ordentlig igjen. Sånn skikkelig sånn at jeg holder meg opptatt hele dagen. Så det er planen da. At etter jeg har tatt negler, så skal jeg kjøpe litt sånn Asian food. Og så skal vi se om jeg rekker å gjøre det før jeg skal på trening. Filme den, altså. Håper det. Og så får vi bare gjøre det uka her til det beste vi kan, egentlig. Har jo ikke noen planer om å dra ut eller noe sånt. Altså, jeg var jo helt edru på lørdag. Da kjørte jeg faktisk på roadtrip med pappa hans Ivar og kompisen hans Ivar. Til Stavanger, av alle ting. Til Sola. For at hans Ivar hadde kjøpt seg en ny MC, en lettsykkel. Så selvfølgelig skal vi kjøre og hente den for han. Selvfølgelig. Men jeg elsket det. Jeg synes det var så koselig. Og vi så mange fine steder liksom over Norge. For vi kjørte liksom tvers over Norge, egentlig. Her nede da, hvor vi bor. Og det var skikkelig fint. Vi satt jo liksom 14 timer i bil sammen. Men altså, jeg elsker roadtrips. Det er det beste jeg vet om. Og det var så gøy. Jeg fikk kjørt litt hjem. Ja, det var rolig. Han sier bare lov å sove hele tiden. Men pappa og jeg hørte på musikk og koset oss. Så det var faktisk utrolig hyggelig. Jeg koser meg så på roadtrip. Altså, jeg synes det er så sykt gøy. Ja, tenker jeg vi hørs, altså. Det er jo egentlig ikke en dritt som skjer i livet mitt. Her hjemme i Tønsberg, sånn helt seriøst. Jeg sitter kun hjemme, trener og jobber. Det er det jeg gjør. Det er liksom, har ikke noe å si for meg om det er lockdown eller ikke. Jeg gjør jo ikke en dritt. Så, jeg tenkte å snakke litt med dere nå om videoen sin sponsor. For det er ekstremt mange av dere som har lurt på hvordan jeg har fått så lange øyevipper plutselig. Sånn helt seriøst. Nå skal jeg forklare dere. Greia, det er X-Lash sponsorer denne videoen, og sponsorer egentlig de nydelige øyevippene mine. Men jeg skal forklare dere nå sånn at dere forstår hvor skeptisk jeg har vært på det her. Fordi jeg har alltid hatt vippe-extensions, så å si. Jeg har aldri hatt noen lange vipper. Jeg har aldri hatt vipper som på en måte bøyer seg, holder seg bøyd. Jeg har ikke hatt noe sånt. Og derfor også har jeg hatt vippe-extensions, fordi jeg aldri har vært glad i mine naturlige vipper. Men når X-Lash spurte om jeg hadde lyst til å teste det ut og lage video, så sa jeg ja. Men da må jeg teste det ut
ut lenge nok, og jeg må se resultater for å kunne promotere det, fordi det er viktig for meg å promotere produkter som faktisk fungerer. Jeg har jo sett veldig mange svenske og norske YouTuberer ha samarbeidet med XLars, og jeg har sett at de har fått resultater, så jeg var sånn, da må jeg egentlig også teste, for jeg så før og etterbilder, jeg var helt sånn, wow, altså det fungerer jo. Jeg startet på XLars i september, og jeg begynte å se resultater i oktober, sånn cirka en måned etterpå. Og let me tell you guys, jeg har aldri hatt så lange vipper som jeg har nå, og nå har jeg heller ikke på mascara. Nå har jeg kun mine naturlige vipper. Jeg kan bøye dem litt, så dere ser det bedre. Jeg trenger jo ikke mascara, sånn helt sær. Men hvis jeg bruker mascara, så blir de altså så lange. Jeg kan vise dere, jeg kan sette inn et klipp hvor jeg har på, eller tar på mascara. Vippene mine med Icon Beauty mascara. Det jeg har brukt er XLars sin 3 ml sitt serum til øyevippene. Og jeg har tatt det på både morgen og kveld. Jeg vet ikke om det er nødvendig, for det står på pakningen at man bare skal ta på hver kveld. Og når man da har fått resultatet man ønsker, så kan man ta det på liksom sånn 2-3 ganger i uka. Men jeg har brukt det hver morgen og kveld, mens nå har jeg bare brukt det hver kveld da. Man påfører det bare som en eyeliner over vippene. Til og med mamma, hun var liksom sånn, wow, du har fått så lange øyevipper, så hun måtte jo prøve, så da ga jeg henne en sånn her. Sånn, og jeg tar ikke på nedre vippekant, men det kan man. Og så har jeg også fått dems Pro-versjon, som er en større versjon. Den her er 3 ml, og den her er 6. Så dere kan se forskjell her. Øyevippene mine har blitt ikke bare lengre, men de har også blitt tjukkere. Jeg vet ikke hva jeg skal si. Jeg er så fornøyd. Jeg har aldri vært så fornøyd med meg selv uten vippe-extension, uten sminke, uten noen ting. Altså, øyevippene mine er bare kabow! Og hvis dere har lyst til å prøve XLars, har lyst på en liten rabatt i kodis fra meg, så kan dere bruke koden AMALIE20 for 20% avslag hos XLars. Den varer i 7 dager. Den her til 3 ml varer i 2-3 måneder, som er veldig bra, og det vil jeg absolutt si at den gjør. Den er fortsatt ikke tom, har brukt den siden september, nå er det november. Så jeg vil absolutt si at den her til 3 ml er veldig bra til å teste først. Så, nei, jeg vil jo bare komme innom, for at nå er jeg jeg har gnikket meg på denne informasjonen her, og jeg har hatt lyst til å fortelle dere det hele tiden at det er XLars jeg bruker på vippene mine. Men nå vet dere hvertfall, og det her er jo også en super julegave nå som det nærmer seg jul. Så nei, jeg vil egentlig bare si at det her er min fulle ærlige mening. Jeg er helt sjokkert over hvor bra det fungerte. Jeg som er sånn superkritiker til alt sånt, jeg er faktisk så sjokkert over hvor bra det her fungerte. Så det her kommer jeg absolutt å fortsette med. Jeg har aldri vært så fornøyd med vippene mine før. Nei, nå prater jeg. Amalie 20 for 20% rabatt avslag hos XLars i hvert fall, hvis dere er interessert i å teste det ut. Jeg legger også link i infoboksen til det. Som dere hører, så er ikke gata mi så veldig glad i meg i dag. Jeg har i hvert fall testet masse godteri, og jeg tror den videoen allerede er ute. Her har vi masse, her har vi masse. Og når jeg sier at de kikket jævlig støkt på meg inn på denne asiatiske butikken i stedet, når jeg bare skulle ha godteri, så mener jeg det fyttegrisen, altså. Ikke de som jobbet der, men de som gikk rundt, sto bare og... Og jeg bare, ok. Ok, bare ta meg på det da, ok, jeg tar ikke. Nei, så nå er det en time til jeg skal til Solrunda, eller Akademi, og fikse neglene mine, men innen det så skal jeg egentlig bare rydde opp her, og få den jævla til å holde kjeft. Altså, han ødela hele videoen min, men sånn er det. Man kan ikke alltid ha venner. Og god onsdag. I dag så har jeg faktisk fikset meg litt. Jeg har dusjet, fikset håret, tatt på meg noen klær. Og det jeg skal i dag er egentlig det å bare redigere. Klokka er jo nå allerede 1:30. Men, jeg, sånn er det. Og det skjedde noe sykt gøy i starten av denne uka. Det var det at Cover Brands har tatt inn Icon Beauty by Amalie Olsen. Og det er
helt sjukt. I have my face with Icon Beauty right now, and I'm in love. Hadde vært litt rart om jeg ikke var in love with my own products, but yes. Så jeg vet ikke hva annet jeg skal i dag. Jeg hadde litt lyst til å filme, så det kan hende at pappa og jeg kan filme noe video i kveld, for at jeg tror jeg skal dit og spise middag i dag. Sånn er det når man er alene her i Tønsberg. Og jeg vil bare vise dere det her produktet, fordi jeg bruker det her veldig ofte nå. Jeg skjønte ikke helt hvordan jeg skal bruke den i starten, men det er en sånn tørrshampoo med volum. Det jeg gjør er det at jeg bare deler opp litt hår sånn her, og så sprayer jeg sånn, og så sprayer jeg her og her. Så la jeg det tørke litt grann. Oh, this is a new look, or what? Ja, herregud, neglene mine. Solrun sitt neglakademi. I går, hvor jeg alltid fikser neglene mine her i Tønsberg, eller eneste sted jeg fikser neglene mine, vi gikk for en sånn french tip, eller noe annet, ja. I hvert fall så en french tip, og jeg, altså, fy faen. De bygger som fucking smykke. Ok, så det jeg gjør da, når det her har satt seg litt, da rusker jeg litt til, blender det liksom litt sånn inn, om det er mening. Jeg vet ikke om jeg skal det her, men børster jeg det ut. Og sen har man volym. Og så lukter den sjukt godt. Big favorite hos meg, den er fra Joico. Og den får ikke håret til å bli sånn klissete. Altså, det kan hende hvis du sprayer den litt for nærme hodbunnen, så kanskje den blir klissete, men fy faen. Altså, det er seriøst, hver gang jeg drar opp kamera, så begynner den greia der. Så nå skal jeg lade kamera, begynne å redigere på den videoen jeg filmet i går. Og så skal vi dra til det etter det. Yes, dette været er det vi dealer med i dag. Herre Jesus, det er jo helt spooky, spooky weather today. Nei, nå er det mandag. Det er ny uke, nye muligheter, som man liker å kalle det. Og hjelp, ja. Det er det man kan si. Hjelp. Klokka er nå 11:30. Jeg har vært opp en stund, som vanlig, og planene for denne uka her er så lite. Det er veldig mye sånn jobbing da, det er det for jobbing med kampanjer og sånt. Så det skal jeg få klart, blant annet den vloggen her. Jeg skal i hvert fall nå ta og gjøre hudpleierutina mi. Det er så rare tider nå, det er dårlig vær, man er trøtt, man er sliten. Motivasjon er liksom, for meg så er ikke den helt der. Jeg ble veldig inspirert av Sandra Tone om dagen. Fytte grisen hun stå på med både videoer og stå opp tidlig, og det er ikke måte på. Hun er altså i gassen om dagen, så det skal jeg bare få lov til å si. I går på søndag så var jeg i grishuset hos mamma og hjalp dem å levere gris. De har jo slaktet gris, og da var jeg med å levere dem til slakteriet. Så kommer en sånn dyrebil og henter dem, eller grisebil, Nortura. Og så må vi få dem ut av bingene og så inn i den bilen da. Så det var en erfaring. Jeg synes det var litt gøy, ja. Rutina mi. Nå tenkte jeg å sette meg ned og redigere, og så skal jeg ha et møte halv ett, tror jeg, med manageren min for å snakke litt. Yes, have a nice day videre. Nå skal jeg sette meg ned her for å sminke meg, men jeg fant det her på butikken i dag. Altså, jeg prøvde den andre, den poppa-greia, men nå er det poppa-greia. Den andre poppa, sånn riskake nesten. Og det her er quinoa-chips med creme fraiche. Og dette er jo et sunnere alternativ til potetgull. Jeg tenkte vi kan smake i den liten taste-test. Så de ser sånn her ut. Nom! Dette er jo fra Sørlandschips. Det er Sørlandschips som har laget poppa. Men altså, hvis det er så lett å lage et sunnere alternativ til potetschips, som er mindre fettig, så synes jeg dette er helt fantastisk. Jeg elsker også den poppa-greia med paprikasmak. Jeg bare liker ikke paprika, men jeg elsker hele konseptet hvertfall. Veldig godt. Jeg gir dette faktisk ternekast. Jeg knullet i munnen. Men det var ikke sånn knullet i munnen at jeg får orgasme med. Jeg får ikke ternekast 6, men det var veldig godt. Den skal jeg kjøpe flere ganger. Yes, så nå skal jeg spille inn en annen video, så ses vi egentlig. Så ses vi.